dirigenter, kjære landsmøte. Jeg har lyst til å snakke litt om vårt verdigrunnlag, som er hele poenget med at vi er her, og at vi eksisterer, og at vi stiller til valg. Fremskrittspartiet er partiet til sterk nedsettelse av skatter, avgifter og offentlige inngrep. Og ja, da kan man gå ned i detaljer om hvilke skatter og avgifter man ikke vil ha, eller hvilke som skal være lavere. Men jeg mener at det er et poeng også at man må se på hva skatter og avgifter brukes til. Den offentlige pengebruken. Det er ikke slik at all offentlig pengebruk er til gavn for befolkningen. Og der er det Fremskrittspartiet som har størst troverdighet. Gudmund Hernes, tidligere Arbeiderpartiets statsråd, lanserte i sin spalte i Morgenbladet begrepet Erna-parlamentarismen, som han mente var en slags form for ekstremisme, der tøylesløs pengebruk kom frem gjennom flertallskonstellasjon. Paradokset er jo at Arbeiderpartiet representerer det samme. De bare tilslører det innenfor samme parti som det som kommer frem når Kristelig Folkeparti og Senterpartiet og Venstre driver opp pengebruken i koalisjon med Høyre. Dette var jo noe som startet da Kåre Willoch utvidet sin regjering i 1983 til en flertallsregjering. OL-saken er et eksempel på tøylesløs offentlig pengebruk. Jeg er veldig glad for at Fremskrittspartiet bidro til at det ikke ble OL i Norge. Det er sikkert mange idrettsinteresserte her i partiet som er misfornøyd med det, men det er ikke et offentlig oppgave å arrangere et idrettsarrangement. Idrettsarrangementet, det kan løses i markedet. Innvandring og bistand er også offentlig pengebruk som ikke kommer et flertall av befolkningen til gode. Disse områdene er det viktig at vi markerer oss på, og at vi forklarer for befolkningen at befolkningen er ikke tjent med denne type offentlig pengebruk. Også riving av Y-blokka i regjeringskvartalet er en form for tøylesløs offentlig pengebruk som man egentlig bør unngå. Derfor så er det gledelig at Oslo-partiet i Oslo bystyret har stemt nei til riving av Y-blokka i regjeringskvartalet. Det er ikke bærekraftig, og det er ikke miljøvennlig å bruke ressurser, energi og penger på å rive ned og så bygge opp igjen. Så det er veldig viktig at vi prøver å bygge allianser på å være konsekvente og på å begrense den offentlige pengebruken. Takk for meg.